Nå er vi da på høyskolen I Telemark. Det har jo blitt universitet etter hvert, men det jo noen greier der på gang. Men det som greia, nå har jo jeg da spilt Roy Lasse Klåsa. Og jeg pleier å bruke løstenner når jeg spiller han. Og jeg har endevendt kåken I 3 uker for å finne de løstenna. Og så jeg ferdig med det jeg skal gjøre. Og så bare kjenner jeg lomma, og så både tenna og barten der. Altså, vi snakker sirkus altså på dine vilkår. Bare så det jeg har sagt, så sånn ser det ut I akademiske farvann. Og det ikke dumt. Og da tenkte jeg at jeg skulle demonstrere litt her og bare la fallosen falle. Jeg har bare lyst på å kjøpe meg en brus og litt sjokolade og gå hjem til Mona.